Klokken er... Unnskyld. God morgen, herre vær fra Strømmen. Ja, så dere ser seg der, så er det litt grann sånn yrsnø, kaller jeg for. Jeg kaller for det, men hva det heter for noe, det må gudene vite. Ja, det kommer like mot 2 minus i dag, og 4 minus om natten. Og det kommer å være litt grann trekk fra øst. Og ikke så forferdelig mye, men mellom 3 og 4 meter i sekund, tenker jeg. Får ikke se solo i dag, men har bikket over, i alle fall 12 minutter over 5 i ettermiddag, hvis det skulle dukke opp. Ellers så kommer det snø hele dagen, og det kan komme til å gjøre i morgen også. Hele natt, og ja, håper jeg bare. Vi går i hi, gutter. Vi snakkes. Hei, hei. Self-destruct sequence activated. Langt der vest ved Santa Fe.
Vel, vi får se, eller kanskje rettere sagt høre, kanskje. Ja, det en tirsdag med sånn halvbra vær. Sånn lett skydekke. Jeg håper at det lette, sånn at solen forvarmte oss litt mer. Men de verste vintertemperaturene er nå i hvert fall over. Tenkte en liten tur ut og se hvordan det ligger an med barlivet. Og ta noen værbilder på veien. Vi har i flere dager nå blitt lovt at det skal bli over 20 grader. Det ser ikke ut som det blir det i dag heller. Det som problemet når det er sånn halvkjølekt, sånn som det er nå, det er at når du har på masken og briller, så får du lett dogg på brillene. Men hvis det er 30 grader, så får du ikke dogg på brillene. Så derfor så håper vi på temperaturstigning. Og så veldig mye folk der fremme. Jeg vet ikke hvordan vi skal klare å komme forbi den blokken med mennesker. Har vi fått noen kreativ løsning på det også, da? Men så gjelder det å komme seg forbi dette skumle partiet. Kanskje andre har funnet løsningen med å gå opp et nivå. Tror jeg prøver det, ja. Men akkurat på fredag så ble jo det litt lettere på smittevernene. Smittevernstiltakene og all logikk. Det ser jo at det øker mobiliteten, og så øker det smitten, og så har du en ny smittebølge. Det vel det som på gang. Det jeg redd for. En uventet følge av koronaen er, ja, nå kjører han akkurat, så han fikk jo tur da. Men den taxi holder plassen der. Der har det aldri stått taxier før. Men nå er det ingen folk nede i byen, så det står taxier der nesten hele veien. Sånn som det burde være. Vi har vågt oss ut her i Abadia-bydelen til Bala Abadia. Dere som tror han heter Las Abadias, forstår ikke hvordan dette språket her uttales. For å si det sånn. Skal ha litt mat, og siden det er så lenge siden vi har drukket en utepils, så skal vi selvfølgelig ha en kroskampo. Jeg tror vi gir oss med det. Det er ikke så mye å si. En skål og prøve å ha en koronafri dag. Dette her er jo litt skummelt, men det bør kunne gå bra. De er skikkelig flinke med desinfisering. Og ja, er det ikke litt skummelt? Jo, jeg tror endre nikker. Nei, jeg synes det er skummelt i det hele tatt. Du er litt å streite kameraet for meg, så skal jeg vise hvor lite skummelt det er. Jeg har så stor tiltro at jeg tar båtklippen allerede. Det går mot lysere og bedre tider, det er jeg sikker på. Helt garantert. Da må håpe endre har rett. At disse skyene forsvinner. At vi får blå himmel og 25 grader eller noe der omkring. Opp til en 33 grader er bra. Mer av det trenger vi ikke ha. Det huset Sandberger ankom i siste liten før rendringen begynner. Jeg vet ikke om det går an å se det gode oksekjøttet noen plass.
Og kanskje så dreier han litt sånn, så kanskje jo da, der får du se det gode oksekjøttet. Tomat og bacon og... Ja, det er husets burger. Selvfølgelig med oksekjøtt. De som tror at det er skinke i hamburgere, de... 16 euro. Var det ikke det? Det var det 15,50. Det må være 15,50 norske kroner, eller noe sånt. Nei, andre har noen dårlige vitser. Av og til. Jeg får bli koronafrie. Så kan dere komme her på Abadia og smake en sånn. En sånn helt ærlig og riktig fortalt. Så tror jeg han koster 4,5 euro, denne her svære burgeren deres. De har jo billigere alternativer. Det er mye mat for pengene. Ja, det er mye mat for pengene. Og så har han også bestilt litt sånne stekte kyllinggreier. For å ha noe å bite i her. Vi skal jo prøve en liten stund å glemme koronatrusselen. Det er ikke så lett. Men god mat og godt øl. Og godt smittevern gjør at det går bedre en liten stund. Det var en liten gutt som gikk og gret og var så lei. Han skulle tegne Babylon, men læreren han sa nei. Han ødla hele arket, han var tufsete og dum. Men så hørte han et sus som over furukrona kom. Du skal få en dag i moro som rein og ubrukt står, med blanke ark og fargestifter til. Og der kan du rette opp at alle feil ifra i går, og da får du det så godt i morgen kveld. Og hvis du ikke greier det, og alt er like trist, så skal du høre susen over furua som sist. Du skal få en dag i morgen som rein og ubrukt står, med blanke ark og fargestifter til. Og så vart gutten vaksin, og han gikk og var så lei. Han hadde fridd åt jinta si, men jinta hun sa nei. Han gret i svarte skauen, dette blir min siste dag. Men da kom det over furua, det sommerlinne drag. Du skal få en dag i morgen som rein og ubrukt står, med blanke ark og fargestifter til. Og der kan du rette opp at alle feil ifra i går, og da får du det så godt i morgen kveld. Og hvis du ikke greier det, og alt er like trist, så skal du høre susen over furua som sist. Du skal få en dag i moro som rein og ubrukt står, med blanke ark og fargestifter til. Og nå er gutten vaksin, og han sliter som folk gjør flest, med nybruk oppi åsmarken der kjerringa er hest. Han syns det blir for lite gjort og streva jevnt og trutt, og han trøster seg ved furusus når dagen blir for stutt. Du skal få en dag i moro som rein og ubrukt står, med blanke ark og fargestifter til. Og der kan du rette opp at alle feil ifra i går, og da får du det så godt i morgen kveld. Og hvis du ikke greier det, og alt er like trist, så skal du høre susen over furua som sist. Du skal få en dag i morgen som rein og ubrukt står, med blant
blanke ark og fargestifter til. Ja, den viste hamburger, den kostet 3,50 €. Det er jo bare endre som holder på å kødde og ødelegge alt her. For Spanien det virker som et dyrt land. Det er det altså ikke. Ha en koronafri dag, alle sammen. Nå tog et vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost.